først og fremst gratulerer med seier i Takk. Serieåpninga. Takk. Tett og jevnt til slutt. Ja, fytti ikke. Jeg gikk bort etter kampen nå og bare kjent sånn, mest stressende kampen jeg har spilt. Det var helt sykt. Det ble kamp til siste minutt også. Siste sekund. Ja, for det ser jo ut som dere skal dra litt ifra, men ja. Så plutselig hekter Haslum seg på i sluttsekundet. Ja, vi har liksom de der tremålsledelse med jevne mellom, føler jeg. Men de er noen krigere, så jeg tror faktisk Haslum kan overraske denne sesongen. For deres, hvordan, eller for din del, hvordan ser du kampen fra bak i banen? Vi har veldig mange gode perioder. Noen ganger, vi får masse straffer mot oss. Får en del och en del 2 minuter så jag syns de får kommit alltså självklart då när vi är undertal de får kommit till en del god chanser på kant med god vinkel och lite de tingen där men jag syns att vi står etablerat försvar så har vi god kontroll. 2 poäng i serieåpningen. Hur ja. Ser du på nå fortsättelsen utöver säsongen? Nej, nu är det ju bara att vinna nästa år. 2 poäng det är otroligt deilig att få in sån kamp och vi visste att det kom till bli tøft å spille. Det første seriekamp, da er det altså, mye spenning, nerver, de tingene der, så vi er veldig fornøyde med 2 poeng. Da sier jeg gratulerer og lykke til utover. Takk for det, takk!